første tanken du har spurt meg var vel yes, endelig. Jeg har sett på 71 grader nord i mange år og alltid hatt lyst til å være med. Så når jeg fikk sjansen så var jeg egentlig ikke veldig i tvil om jeg skulle svare ja eller ikke. Hva tenkte du om all gåingen og de lange turbanene? I ettertid så tenker jeg jo at det var et hat egentlig, men når man tenker på 71 grader nord så tenker man jo ikke på de dumme opplevelsene, skulle du si. Da tenker vi alt det gøye man får oppleve, og naturen og alt mulig sånn, mens... ja, jeg burde kanskje tenke litt mer på all gåingen det faktisk ble, for det ble vanvittig, ikke? Hvilken fordel vil du si at du hadde framfor de andre? Mine fordeler er nok at jeg har prøvd veldig masse opp igjennom. Jeg har vært allsidig og har litt kunnskap om veldig masse. Og i tillegg så har jeg drevet på med konkurranse i mange år, og da er liksom hjernen min koblet veldig. Når man skal konkurrere, så er det et eller annet instinkt som kicker inn, som gjør at man blir kanskje litt mer skjerpet enn mange andre. Var det mest forferdelig på konkurranse, eller var det en fin tur? Jeg vil si at halvparten var en veldig fin tur, mens andre halvparten var et... strev uten like. Hva husker du best fra programmet? Det jeg husker best er nok når vi sto midt opp på isbreen i snøstorm og ikke visste nord eller sør eller ja, og vi hadde subba rundt i en meter nysnø og ja, trodde vi aldri skulle komme fram. Hadde du på forhånd trodd at du skulle nå finalen? Nei, det hadde jeg egentlig ikke. Jeg trodde at jeg skulle egentlig ryke litt før, for det er veldig mye tilfeldigheter i de oppgavene vi har fått, altså duellene og sånn, så er det er liksom ikke bare den som er best i en ting som går videre, det er så tilfeldigheter over hvem som vinner og hvem som ikke, og da skal det veldig mye til å komme helt til finalen, og jeg hadde som mål å være med lengst mulig, og når jeg da fikk være med hele veien, så var det absolutt et mål som ble oppnådd. Slitsomt, tung sekk, lite mat.